Hei på deg, Erik Solbakken. Hei, hei. Programleder i NRK. Det stemmer. Og, det er noen nå som, siden vi har laget et humorprogram i 3 år, som spør først, skal jeg si programleder eller skal jeg si komiker? Hva svarer du? Shit, jeg bare jeg gikk for... Ja, men jeg synes det veldig deilig å slippe å få det spørsmålet. Jeg liker å si programleder. Men Hasse vet... Jeg liker jo å si programleder selv. Fordi folk sier alltid, er du komiker i NRK? Men du er jo ikke programleder. Det er nettopp det som er greia. Men du har jo vært programleder for andre ting også. Det er sant. Så... Melodi Grand Prix. Nei, der var jeg komiker. Men det var veldig få som så det. Det er ikke rart, folk er forvirret. Nei, det skjønner jeg. Men du var vel en slags, hvis det var noen av de tre programlederne som var en slags comic relief, så var det vel deg? Eller? Det kan sies på mange måter, ja. Det var deg og Haddy og Nadia, var det det? Nadia. De hadde vel et par vitser, de også? Det var noen vitser der. Nadia hadde vel bare franske vitser? Ja, og de var skrevet av en svenske. Oi, Det er en supersvenske som blir hyret fra alle land. Ja, Max Martin, er det ikke det? Ja, det er en slags Martin. Mm. Reiser og skriver det samme, bare skriver om manuset. Åh, okay. Ja, det visste ikke jeg for noe. Kult. Jeg pleier ikke å spørre så mye om Eurovision, for jeg tenker liksom at det er sånn way back, vi satser på fremtiden og sånn. Eller er det fordi du er litt sjalu? Ja, det er fordi jeg er sjalu på de 170 millionene, eller 570 millionene som... Så på ansiktet som Erik. Du tjente på det? Hæ? Det var 570 mye. 570 millioner kroner. Tenk alle de millionene. Og de koser meg, men fortsatt. Fikk du ekstra, du trenger ikke å si hvor mye, men fikk du ekstra betalt for å lede Grand Prix, eller hvordan var? Jeg fikk nøyaktig, jeg tror det var 30 000 ekstra. Herregud, så lite. Det er ingenting. Nei, det er mindre enn du tar for en eventjobb, tipper jeg. Det kan man kanskje tippe, men det som var gøy var at et par dager før første sending, så satt Haddy og jeg leste artikkelen i Aftenposten, millionlønna vi får. Altså, det var noen kilder som ville ha til at vi tjente. Vi fikk 1 million cash hver. What? For bare den det burde dere jo fått. Det hadde vært passe, synes jeg. Ja, det synes jeg er fin lønn. Det synes jeg, ja. Vi sa til sjefen, men da var det for sent. Det er bare, se her, det står jo i avisen. Ja, det er det. Og så skrev jeg under på avisartikkelen i bånd, bare sånn, det kan fungere som en kontrakt. Ja, lurt. Men det gjorde ikke nytten siden, altså. Men det er samtidig 30 000 kroner mer enn det Hasse fikk i... Det er det, i 2010. Jeg tror det er det jeg tjente i 2010. Hele året. Så vi må ikke glemme at det er lov å bli sjalu på sommer også. Hva brukte du de pengene på? Altså, det var jo mange år siden, så jeg tror jeg brukte det på en helt ny Opel. Eller noe sånt lignende. Så det var jo 30 000 mye da. Det var så billig da, ja. På den tiden der. Ja. En Corsa. Kronen var veldig sterk på den tiden. Eller faktisk, vet dere at det finnes en bil som heter Duster, eller Duster? Nei! Er det sant? Hvorfor skal vi ha det? Jeg tenker at når dere skal på sånn Norges-turné, jeg til og med gjerne å sitte som sjåfør, sånn stumme som kanskje kan kommentere en gang iblant. Kanskje det blir en liten... Du skal få 30 000 for det. Ja, liten, kanskje en mikrofon akkurat til rattet. Nei, det er... Det er enten amerikansk eller kinesisk. Det her er noe lytterne deres kan ta tak i. Ja. Jeg tror det er noen amerikansk bilmerke som har en Duster eller en Duster. Duster? Mm. Det er et hett tips da. Det må vi sjekke ut. De har da valgt på en måte ubestemt form, mens vi har jo bestemt form Dustene. Men hvis vi kjøper 3 stykker... Hvis vi kjøper 3 stykker, så har vi det. Dusterne. Men jeg tar vel ikke feil når jeg sier at dere to nå har spilt inn det aller siste av Karl Johan, ever. Vi har aldri liksom vært i et intervju sammen og sagt det er ferdig. Da er det bra, dere kan breake det her på Dusterne. Det kan vi, samtidig så vet vi jo det at, la oss si da, vi lager et nytt program. Oi, nytt program? Ja. Hypotetisk. Hypotetisk. Okay. Og så er det et skikkelig ræva program. Ja, da. Og så sier NRK, enten så har dere sparkontroll til, så kan dere ha Karl Johan igjen. Da kryper dere tilbake til Scotsman. Ja, tilbake til Scotsman. Ja. På med parikken. Ja. Men fortell om det nye programmet dere skal lage. Ja, altså. Ja. Jeg vet ikke hva du snakker om, Fanny. Det er det dummeste jeg har hørt. Oi. Såpass, ja. Vi vet ikke enda, fordi det som er prosessen da, er at nå, i de neste 3 til 4 måneder, så skal det utvikles. Og så kan NRK si ja eller nei. Eller kanskje det, eller kanskje det. Det er liksom utvikling, så vi har ikke startet. Vi har faktisk jobbet med en ting i dag.
Men det er såpass tidlig at det eneste vi kan si, det er Kløfta Eldre Senter. Ja. Det er det eneste vi kan si. Ja, og utifra det, så kan dere jo begynne å gjette. Karl Johan på Kløfta. Blir det mer broren til? Ja, vi kan ta broren til ut av Karl Johan, men ja. Vi kan ikke ta... Vi har aldri gjort broren til utenfor Karl Johan. Det har du. Yes. Hva? Det har du. Jeg så en, var det tysk versjon av det? Fransk. Fransk var det, ja. Det er sant. Den ikke ble... like gøy som deres, selvfølgelig. Nei. Altså, de har gjort noen sånne elementære feil som vi gjorde i første sesong, som på en måte er, for eksempel er å klippe i svaret og sånn, for, for å få akkurat det svaret du vil ha. Det dere kunne lenger. Jo gitt dem noen tips om at det ikke funker så bra. Jeg tror de fikk... De fikk noen tips, gjorde de ikke det? Jo, men så la vi inn, det er jo alltid sånn, ja, du har lyst til å gjøre det samme som vi har gjort. Gjør, det her er gode tips, og det her er også et tips. Luretips? Luretips, for at det skal bli dårligere. Ja. Mm. Blant annet så jeg at de skiftet på buksebena sine. Ja. Og det var en ting vi gjorde i første sesong, men det er ikke noe vits. Det er ikke ingen som ser det. Bruker bare masse tid. Ja, for fortell en gang for alle, hvordan lager dere broren til? Ok, da vil jeg for første gang offentlig si... Hvorfor banne og lei er av det spørsmålet? Det er første gang jeg har sagt det offentlig. Det er bra, det er kanskje første gangen dustene blir sitert i avisa. Det har vært gøy. Hasse Hope og Erik Solbakken, vi er forbanne og lei. Ja. Nei, det er bare jeg som sa det. Erik kan fortsatt late som han liker å få det. Ja, det er en det er Hero 4 i trynet. Han fikk fanget opp det der. Så, tenk, det kommer i saktfilmer. Så lei er han. Nei. Nei, men det er liksom, det er som for eksempel at du kanskje får kommentarer om at du er høy, Magnus. Ja. Eller sånn, hvordan er det å være så høy? Hva klarer du å svare originalt på det spørsmålet med liksom engasjement? Nei, ikke svar, ikke la dem sno seg unna spørsmålet. Nei. Ikke la oss snu det rundt. Hvordan lager dere det? Erik Solbakken. Ja, det er veldig gøy. Altså, det vi gjør da, det er at... Hvorfor ikke gi denne godbiten til våre lyttere også? Mm. Dere har svart på det så mange ganger tidligere. Tenk hvis vi har 200 000 lyttere på denne episoden her, så er det 200 000 som ikke kommer til å stille dere det spørsmålet igjen. Hvis dere svarer på den. Ja, det er sant. Det er sant. Det er veldig godt innsatt. Mm-hmm. Ok, skal vi prøve å fortelle om det så entusiastisk? Men tenk hvis det er 14 veldig kule folk som hører det nå, og som du kanskje kunne truffet på byen. Nå kunne komme bort til og sa, det er kult å komme tilbake til. Ja, Vidar Busk. Vidar Busk. Men jeg kommer ikke til å gå videre i programmet. Nei, altså det som skjer er at vi har masse klær, masse parrykker, og så ser vi mennesker nede i gata. Hasse og jeg bytter på intervjuet. Vi nikter hverandre. Han skal intervjues. Vi begynner å skifte. Den andre stopper personen, unnskyld, kommer fra NRK. Vi bruker litt tid. Og så er det det lille 20-trikset. Det er at det er ikke første spørsmålet, er ikke det man ser på TV. Vi stiller gjerne ett eller to, eller kanskje tre spørsmål. Sånn at vi får optimalisert hva vi tar på oss. Ja. Mm-hmm. Så pleier jeg alltid å legge til etter en ranten, som jeg har identisk rant, og det er mer hokus pokus er det ikke. Ja, nei, det ikke for det er det ikke. Det var jo som man kunne forvente. Dere ser noen, klær dere ut som dem, og dukker opp bak dem. Ja. Men er det ofte dere står der, da, vet du, midt i et digert skift, er nesten ferdig, og så sier bare sånn, nei, så jeg har ikke tid. Åja, oh, det har skjedd masse ganger. Da føler man seg passedom. Da står vi parken halvveis på. Ja, og skjegget halvveis i postkassa. Men det var en gang vi ikke ga oss, da var det en svensk dame som hadde et legendarisk halvhår. Altså, ene halvdelen var svart, andre var sånn ordentlig grått. Cruella de Vil. Ja, det var det bare. Ja, veldig, veldig. Det så ikke så ordentlig ut, det så mer bustet ut, så det passet perfekt for oss som da tok på to parrykker på ett hode. Og da var det bare sånn, vi kan ikke gi slipp på henne. Ja. Så vi bare gikk og gikk og gikk, og til slutt så var det sånn, ja, men hva faen, jeg kan stå opp her, så var det. Og for første gang så hadde vi da en broren til inne i en butikk nesten, for hun sto liksom på vei inn på Big Book eller noe sånt. Big Book. Så du måtte bare gjøre det der. Det er den bokbutikken, er det ikke? Ja, Big Book. Barnas Tronsmo. Ah, men det var godt å få svar på det, selv om det ikke var så... Nei, jeg synes det var fint å få sagt det. Jeg liker veldig å snakke om det. Tenk om det er siste gang vi fikk det spørsmålet. Ja, ikke sant? Nå er jo alt ferdig. Men dette folkets film da, hvordan lager det? Nei, det skjønner vi. Jeg bare tøyser. Men når sendes siste episode? 28. Ja, i Romula. Romula, 28. desember, da kommer det en slags, en såkalt best of. Åja, så det er ikke noe nytt fra dere? Kanskje et par nye introer? Ja, det er faktisk akkurat det der. Det er masse nye introer. Og det er jo det folk liker best med Karl-Johan, er jo introene våre. Ja, ok. Det er jo det. Ja. Hei, jeg liker det der broren til ganske godt. Jeg liker folkets film. Ja, det er også gøy. Ja.
Blir det tomt nå? Tenker du på... Inni oss? At det blir et hulrom inni oss, liksom? Ja. Men jeg spør egentlig Erik Solbakken, for nei, du er her hver gang. Jeg glemmer at jeg, vi er ikke gjester sammen. Nei, det er litt mest da. Er dette første gang, Hasse? Jeg skal ikke gjester sammen. Jeg må ærlig innrømme, jeg er litt overrasket over at forskjellen på... At Hasse er her? Nei, men at nå, jeg trodde det var å komme inn i Hasse med venners program. Ja. Men jeg, forløpig, så har jeg kun følelsen av å sitte i for eksempel God Morgen Norge, eller et annet talkshow. Siden vi liksom ser på hverandre, hvem svarer, vi har noe så inne. Ja. Ja, for det er veldig ufint å svare for mye hvis en kutter alt. Ja, ikke sant? Mm. Men er det dere nå... får ikke se på hverandre i resten av programmet. Ikke gjør det. Ok, da stiller jeg et spørsmål nå, og dere har ikke lov til å se på hverandre. Ikke stille til meg, da. Nei, da. Kommer dere til å jobbe sammen resten av livet? Er det liksom en duo nå? Og svare samtidig. Mm. Ja. En, to, tre. Ja! Det var fint. Men det vi håper kommer til å skje er at altså, hvis vi blir ordentlig lei av hverandre så kommer vi til å jobbe sammen med flere og flere og flere. Ja. Ja, ja. Så til slutt så er det på en måte 20 mennesker imellom oss i kontorlokalet. Ja. Ja. Som et par som tar inn en elsker. Som et gammelt swingers. Par. Swingers. Mm. Mm. Som et gammelt ektepar. Kommer dere, kan jeg stille et spørsmål? Hvis dere er helt, helt ærlige nå. Alle tre? Swingers. Ser dere for dere et liv med eller uten klar, ferdig, svar, klar, ferdig, gå med eller uten swingers? Hva mener du? Om jeg kommer til å være en swinger? Ja. Åja, ok. 1, 2, 3 Nei. Hey. Jeg måtte høre hva det skulle svare først. Du hadde lyst til å si ja, du. Nei, er du gæren? Ja. Nei. Nei, okay. Nei, for det er vanlig at når det er en sånn trio så er det gjerne en som er litt sånn crazy. Ja, for det er en av tre nordmenn. Du prøver å luke ut det. Ja, nei, det pleier for å få en sånn en kjempespennende mix i en trio. Ja, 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 ja. En som sier ja på sånne ting. Ok, da, vi prøver igjen da. 1, 2, 3 Still spørsmål igjen. Blir det en swinger? 1, 2, 3 Så var det ja, nei. Ja, nå sa du så ja. Nå gjør jeg for å få den dynamikken da. Det er greit. Okay. Kult at du er her i alle fall. Kult at jeg får stille spørsmål. Vi er straks tilbake.